Ja, jeg har kommet meg til Nasjonale museet for 2. verdenskrig i Kiev. Og bak her så ser vi den... Ja, hva er det vi ser? Det er i hvert fall ikke Jesus i Rio, eller... Eller frihetsgudinnen, jeg tror det er krigsgudinnen. Og så har vi dette beistet her da. Seriøst. TTM. Enorm stridsvogn. Hvis du ser litt nærmere på denne her, så ser vi jo at han har jo fader i meg 7-8 kanskje centimeter med stål skråstilt i front. Så her snakker vi jo pansring da.